Ja, hva faen var det vi gjorde forrige gang, da? Det er det som er spørsmålet. Hører du musikken, eller? What the fuck? Kommer det fra deg, eller? Ja, vi... Nei, det kommer fra en maskine. Oi! Rip! Oi, jeg har faktisk en sånn golden key. Skal jeg bruke den? Kanskje du burde vente? Ja, kanskje. Jeg tror det. Faen, jeg visste ikke at jeg hadde det en gang, jeg. Faen. Og så er det sånn fucka sniper med sånn stjerne-greier, da. Hva slags våpen er det jeg har? Jeg har... Og der har vi jo fuck... Og fra har vi de våpene vi startet med, husker du de? De gule? De gule? Ja, har de plutselig på meg, jeg, nå. Hvem gule våpen? De som du får på starten, de der... Vet du, skal jeg ta og sleppe en, eller jeg kan ha en i inventory mitt, skal vi se. Jeg har liksom det... Det her, for eksempel. Det du har på deg nå? Ja. Du har sånn gearbox-ikon på det, da. Ja, stemmer. Vi startet liksom... ja, for du starter med de tre våpnene, liksom. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har de nå. Ja, da får jeg ta og selge de, da. Det er noen våpen, ja. Nå er det for noen rocket launcher. Har du lyst på en rocket launcher, eller? Jeg tror ikke jeg har noen rocket launcher, så det kan jeg, sikkert. Og så er det jeg gjør sånn, da. Jeg får ta og selge de der våpen, da. Nei, oi, shit, den skulle jeg ikke selge, da. Ups, sånn er det, jeg kjøper tilbake der, ja. Oi, hva er item of the day? Og så var det en... Jeg tror det er en jævlig bra rocket launcher som er weapon of the day, i stedet for hvis du vil ha den. Den er 1700 damage, jeg husker ikke hva den jeg ga til deg gjorde. Ja, den var litt dyr, da. Tror jeg det er værre å kjøpe ned. Ja, jeg kan høre deg. Kan jeg ha mer... Granados? Granados? Ok, den selger vi. Bare som huske... Jævlig mange quests vi har! Shit! Jeg burde kanskje ta den her. Fire Child Grenades. Nei, jeg tror vi selger den nå, ja. Hva faen er det? Sånn. Da har vi både en Assault Rifle, SMG, Sniper. Nei, har jeg to SMG'er? Ja. Oi, sånn! Whoops! Faen, er den for bilen, da? Nei. Er du klar til å dra? Jep. Let's go! Hvilke oppdrag er det vi skal ta? Det som er oppe nå? Jeg bare tar det som er oppe nå, jeg. For er det kanskje main questet? Jeg vet da, skal vi se. Ja, det er main questet det, ja. Ja, faen, jeg må kanskje litt lure her og tatt de andre først. Ja, kanskje det. Det er noen som er på level 8 og sånn her, da. Hva faen er det jeg gjør nå? Ja, det er det. Hva faen har du til? You will need a way to lure them out. Head to Moxie's and acquire some bait I have ordered. Kan du ta den... Fuck it! Let's do it! Hvem var det du tok på? Jeg tok på Splinter Group. Bare tok den på toppen her, rett og slett. Ja. Er du klar til å hoppe? Ok. Åh, nei! Jeg visste ikke hvor vi skal hoppe! Nei, ikke heller! Er du klar til å hoppe? Jeg bare, skal vi hoppe inn der? Skal vi bare hoppe? Oh, shit! Catch a red? Der, ja. Fucky! What the fuck? Oi! Ah! Oh, you badass, right?
Jeg står og kikker på deg, så ser jeg bare de trasker i bakgrunnen, bare hei. Hvor jæklig lenge den var til den? Oi, shit! Oi! Her er det en. Ah, ja, vi skal inn i en ny portal, ja. Men da så. Vet du hvorfor er det et utropstegn der borte? Shit. De topper da, kanskje. Updrag. Ja, kom deg ut da. Der ja. Var ikke det vi var tidligere? Første døra. Shit. Nei, jeg bare tok opp det oppdraget hjemme. Vi kan ta det andre. Nei, vi tar de andre. Den der. Holy shit, hjelp! Jeg kommer! What the fuck? Åh, hva i helvete? Åh, shit! Wow, ok, den granatmånen var litt ekstrem. Say hello, beautiful! I wanna be my girlfriend! Er han beskjedd bak her, han, eller? Ja, han er et eller annet sted. Og der er han der! Og... the place! Ja, jeg er støkk bak her, da! Åh, nei! Åh, oh, shit! Åh, oh, yeah. Oh, nei! Åh! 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 Åh, faen, vi har de jævlig bra granatene mine! Åh, oh, bitch! Og Iridium også, da. Holy crap. Husker du de jævla bra granatene mine, se da? Ja, jeg husker det. Oi, faen, au. Det er ikke så ganske dårlig, de granatene jeg har heller, Elvis. Hva er det? Nei, skjedde nå. Hva er det altså? Åh, vi trenger sånn der jævla agent, nei, shit, som kan gi vårt liv også, husker jeg. Ja. Hei. Åh, nei. Åh. Åh. Big boy! Two iron hand skill. Two rising shot skill. Jeg vet hva faen var det jeg gjør. Åh, jeg vil ha de hilsa der. Jeg tror faen meg jeg må kjøpe meg noe heals også. Jeg vet hva faen hva de skills er. Counter striking. Altså, faen ikke greiene her. Åh, jævlig han oppe her. You can't! Nei, skjer. Borderlands! Borderlands! Borderlands. Fuck this. Fucking thing. Jeg kommer nå! Åh, jævlig, de stomper han da!
Okay. Oi, jeg faen stemmer de. Oi, oi, oi. Du, 360! Å, faen! Bam! Å, faen. Nei, jeg tok en av de. Oi, jeg fatt. Å, det er så jævlig! Ja, det er det. Jeg tror jeg må sette ned hele lyden litt der. Holy shit. Bam! Oi, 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 oi! Granater! Å, helvete! Han er lav! Jævlig rask han var også, da! Er du? Han er du. Holy shit! Damn! Bam! Oh shit! Ja, jeg er liksom 29 HP, da, hva faen? Og liv, takk. Holy shit! Granater. Nei, jeg skulle ikke bytte våpen, da. Fytti faen, ass. Åh, det var faen meg intenst. Ja, det var jævlig, spesielt når det er så høyt, jeg hører bare... Kanskje jeg satte litt for lavt nå og setter opp en til, da. Nei, jeg tror det er greit. Tror det skal være greit. Fy faen, det var høyt, ass. Jævlig. Må jeg levele opp noe shits her også, da. Jeg tar den der, jeg bare... Jeg fikk noen bad ranken etter senere. Fann, jeg trenger fortsatt noe... For jeg må ha to sånne fuckings turretter, da. Det må jeg ha. Overload speed, og det er så digg å ha det. Det må jeg ha. Å faen, oi, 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 bruser fyr! What the fuck? Oi, det kommer så susen, jævel! Damn. Ja, for checkpunktet vårt er... Hvor faen er checkpunktet vårt? Det er borti der, ja. Vi skal bare følge... Ja, vi skal bare følge veien, ser det ute. Å, herregud. Send deg noe... Oi, dæven. Faen, jeg greier ikke å treffe han som sitter i den der trøtten, altså. Å, trøtten er nesten ut. Å, fy faen i helvete! Å, shit! What the f... Vent da. Kan jeg plukke opp den jævla turreten, eller? Oh shit, ok. Shit! Hva faen er det som skjer? Slutt med en jævla... Der var turretten ødelagt. Au, what the... Han sitter opp til venstre der, eller han finner... Der, faen! Fy til helvete! Er de død? Nei, den til der, der! Bitch! Åh, der var ikke den. Fy faen, den intensen var med høy lyd, ass. Kommer du død? Ja. Men jeg tenker sånn, jeg vil gjerne fikse sånn at når jeg trykker på B-a, når jeg croucher, så vil jeg gjerne at jeg blir der, liksom. For jeg må holde inne for å crouche, det er det som er litt dritt. Skal vi se...
Det går kanskje ikke an å stille det, eller? Skal vi se, nei, ikke den. Keybindings. Gameplay, kanskje? Ja, gameplay, hvis du går på gameplay, og så den fjerde tingen, crouch toggle. Er det mer her, eller? Da skal vi se. Crouch toggle. Prøver vi det. Og så har du vøpner med... Der, vet du! Nice. Ok, nå, jeg bare loot litt shit, så jeg har 12 HP, liksom. Ja, ja, det går så bra. Har du fri i morgen, eller? Det har jeg, vet du. Det har ikke jeg. Det var ikke det, nei. Har du fri over i morgen? Ja. Hva faen? Der, ja. Jeg jobbet i dag, faktisk. Åh, du har vært på jobb i dag? Ok, jeg skal på jobb i morgen etter klokka 5. Ja. Så kom Kaien, og da var det hva som skjer her. Borderlands. Borderlands, fuck yeah. It's been so long. Det var det. Åh, fy faen, her husker jeg det her. Er det alltid så jævlig mange? Der ja, kommer han løpet! Der ja! Han kommer løpet! Løpet! Og så kommer det en sånn ennå. Du, fuck, jeg kaster granatene mine. De der er så jævlig helvete å møte på. Oi, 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 det er så svær jævlig igjen! Åh, fy faen! Åh, der kommer flere! Åh, faen! Åh, der ja! Ja, kom her! Ja, ta jo ikke noe skade, jo! Alle kommer ned til deg, Stitt! Åh! Åh, helvete, han ble slått bort til meg, da! Han er lav, han er lav! Åh, han er død, nice! Jeg vil ha det Iridium-grenn der, takk skal du ha! Ja, hva faen er det jeg ble treffet her? What the fuck? Oh shit! Herregud! Bitch! Åh, enda en sånn jævel da! I don't give a fuck, bitch! Faen, jeg må reloade! Han skal kaste en økse på meg da! Faen, jeg har så jævlig litt skutt på den dritten der! Ah, shit! Ah, fader! Faen!